Så før denne videoen starter, skal jeg igjen vise dere noen goodies fra Idol of Sweden. Jeg har da fire produkter her, og det første, altså herregud, jeg må bare si det, jeg er så fornøyd. Det er et sånt dekkskilt til AirPods'a mine. Hvor fin er ikke den her? Og den matcher jo med det dekkskilet og den ringmounten jeg har på akkurat nå, som jeg fikk fra forrige samarbeid. Jeg har ikke byttet den da, så det matcher, og det er dritfint. Neste her er to dekkskiler, som ser sånn her ut, pluss en kortholder som er magnetisk, som vi har ventet på. Så den bare klasjer vi på sånn, så sitter den fast. Nei, jeg bare liker de to fargene her. De er veldig sånn beige, nøytrale og fine, og jeg vet ikke, bare nøytralt, fint matcher hoodien jeg har på meg. Så må dere huske at jeg har rabattkode, og den står her, og det er Amalie15, og da får det 15% rabatt på hele Idol of Sweden og ditt neste kjøp. Så da er det bare å shoppe og ha det gøy, og så setter vi i gang med denne ukesvlogg-tingen. Hei sånn! Hvor fint er meg, Annebø, med den nye bilen min? Ja, nå er det flyttevloggene til Simen og Milda på min kanal! Så vi har stappet inn i bilen min her, og så er det så å si lik bil her borte, jeg vet ikke. Så skal Milda og søsteren kjøre den her. Hvis dere lurer på hvor de skal flytte til, så er det Oslo. Så fra Andebu til Oslo. Eller fra Sandvika til Oslo, egentlig. Hei! Og i dag så er det... Det sto 24 grader på tempen når jeg kjørte opp hit. Og klokka er 12. Så i dag er det Syden og Spania, så... Stappe hund! Holdt på litt her. Er det fint her, som tenkte vi å ha det? Ja. Vi har spist taco. Her er sovrommet foreløpig uten seng. Og så er badrums her. Veldig fint bad. Det liker jeg. Ja, så her er jeg innredet litt i gang. Det er jeg som har gjort det der. Dusjen fin, ja. Veldig fint da, masse vinduer og lys og ikke noe deprimert her, for å si det sånn. Jeg synes det er så fint når det liksom er sånn mureaktig, og så er det svarte vinduer. Ja, word. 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 Ja, nå er klokka snart 8, så jeg skal sette meg i en ny bil min og kjøre hjem. Gjette. Det er så tid som bromper, slår aldri feil. Da. Da ses vi. Nå er jeg hjemme. Ha det. Ok, nå er det torsdag, og jeg er i Oslo igjen. Jeg vlogget ikke i går, sikkert. Husker ikke. Men, nå har Milda og Simen altså fiksa her, og gjort det liksom klart. Så nå tenkte jeg å vise dere! Så, her er inngangsdøra. Og så er TV-en her. Fokusere da. Og så er sofaen her. Det var smart å ha den sånn, og ikke fordi først så skulle jeg ha den der. Men da blir jeg rotete. Ja, da hadde dere kikket på stua hele tiden. Det er vårt. Så nå ser det sånn ut, og så er spisebordet her. Det var dritfint spisebord, wow! Svært og sånn. Ja, nei. Og så elsker jeg at jeg har de lampene. Det er så koselig. Og så er kjøkkenet her. Så det er 30 kvadratmeter. Ja. Men det ser jo ikke sånn ut. Jeg synes det ser større ut enn 30. Ja, det også. Fordi... Det er liksom så åpent. Og så er soverommet deres her. Ja, det er litt rotet, men de klarer meg for siden de er litt oppe, kanskje. Ja, ja. Men herregud, åh, så åpent og lyst, liksom. Dritfint. Så synes jeg det er så fint når det er sånn murvegger og så svarte vinduer. Det blir sånn urban. Du vet når jeg spiller Sims, så gjør jeg sånn. Urban. Så senga her, og lampa der, så fint. Hvor svær er senga? 1,40.
Ja, det var jo ikke lite akkurat. Det var perfekt for to. Ja, men da kan du jo ta bilder her. Ja. Speilet. Og så, badet. Det liker jeg. Det er skikkelig sånn fint. Farger og sånn. Så sånn. Så er dusjen her. Svær dusj da, egentlig. Ja, jeg vet. Jeg synes den leiligheten her er veldig fin, ja. Du fikk jo plass til alt du trengte, liksom. Det er jo gode løsninger her. Nei, nå skal vi bare dekorere litt. Og så skal jeg på... jeg skal ikke på et møte, men jeg skal gjøre noe med mitt hemmelige prosjekt som kommer snart. Fy faen, nå er det så nærme at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg. Det er helt sykt, og det er det sykeste jeg noen gang kommer til å gjøre, tror jeg. Så det skal vi klokka to. Klokka er nå 12:55, så... I dag er det tirsdag. Jeg filmet ikke i går. Det jeg gjorde i går var at jeg fikk 7 fucking makrell. Og jeg som ikke får napp på byen engang. Hva faen? Vi var på fisketur. Jeg var med Sille og kompisen Ulle. Vi fisket, var fucking kjempedårlig lykket de første 2 timene. Og så plutselig så bare strømmet fisken på. Så da var det et eller annet vi gjorde riktig i hvert fall. Så spiste vi den etterpå. Jeg er ikke så glad i makrell, for å være ærlig. Jeg synes det... Altså sånn hvit fisk og sånt. Nå tenkte jeg å treinen. Ich treinen in meine Freizeit. Det her setet her har jeg vist. Det er den jeg hadde i junkyard-hallen min. Det er fra junkyard. Så da har vi planen å først nå trene. Klokka er 11:30 på dagen. Jeg har spist frokost, gjort mitt. Etter det skal jeg redigere, så kommer Sille en tur, og så skal vi finne på noe sprell. Jeg har i hvert fall gjort klart, og i dag er det mest mage, så det er... Altså, jeg har jo ikke fått trent en dritt i det siste, nesten. Siste uka så har jeg kanskje fått inn 2 treningsøkter, og det er dårlig. Og jeg tenker at dere synes ikke det er så gøy å se på det i hver jævla vlogg. Så, men dere vet jeg trener nå. Og så... Yes, I guess I'll talk to you later. Hello, people. Nå har det vært ekstremt dårlig med... ukesvlogg og sånt. Jeg tenkte at jeg bare skulle ta med dere nå, fordi... Altså, fy faen. Vent litt. Nå er det torsdag. Nei, det er faen ikke. Det er onsdag. 17. juni. I går så slapp jeg altså nyheten om hva mitt hemmelige prosjekt har vært og er. Og det er da Icon Beauty by Amalie Olsen. Og det kommer til å komme video om det. Jeg tror faktisk det har kommet video om det, så det er ikke noe viss at jeg prater for mye om hva det er, for det har dere allerede fått vite. Det var så skummelt, altså det har ikke vært lansert enda. Det blir lansert 22. juni, så folk har kun fått vite at det er et sminkemerke, eller beautymerke. Og det her er et merke jeg kommer til å bygge på videre i mange år fremover, så det kommer ikke til å være en sånn engangsgreie med et øyenskyggepalett. Dette er faktisk et merkevare som jeg er med på å skape. Jeg har vært så redd for å dele det, fordi altså, som regel så, når folk slipper noe, så er det alltid en diskusjon på om folk fortjener det, eller om det er bra nok, om det er originalt nok, om man skal alltid diskutere på forskjellige forumer om det her er noe ordentlig eller ikke. For folk har jo, det er jo de som bestemmer det, ikke sant? Altså, uansett hva man gjør, uansett hva bra man gjør, uansett hva man oppnår, deler hva enn, så er det alltid folk som skal bruke på det. Så jeg tar meg ikke litt nær en gang av at noen synes det her er teit, for jeg synes det her er dritgøy, drittøft, og jeg bare elsker det her. Det har vært en så stor drøm så lenge å lansere noe eget. Jeg hadde ikke forventet at det var kanskje sminkemerket jeg skulle lansere, men det har bare blitt sånn. Jeg kunne ikke ønsket meg noe annet. Jeg er jo ekstremt opptatt og glad i både sminke og klær, selv om jeg ikke er en beauty-influencer. Så nå er klokka i hvert fall 10:51. Jeg har tenkt til å gjøre og trene litt, så tenkte jeg dra på stranda. Planen er egentlig, fordi jeg har ikke filmet den videoen som dere har sett, som er liksom lanseringsvideoen som kommer før lanseringen. Jeg har ikke laget den ferdig enda, men jeg har ikke laget den enda. Men fy faen, den uka her har jo så fint vær. Og jeg tenker at det tar kanskje en time å spille den videoen, så tar det en dag å redigere. Og da kommer jeg til å greie det hvis jeg gjør det på fredag. Men akkurat i dag så er det strålende sol. Jeg tenker at jeg bare burde nyte den sola, få litt brun farge på meg. Så nå tenkte jeg å trene. Det er abs and butt og round our hips and side body. So let's do it. Ok, så i dag så er det mandag 22. juni. Og jeg merker at denne vloggen her blir bare blandet fra de siste 2 ukene eller noe. 3 ukene. Mitt liv har vært litt messy og litt rotete og litt mye å gjøre i det siste. Og fint vær og bare life hit me, gjorde jeg. Men i dag så slapp mitt hemmelige prosjekt, som er da sminkemerket Icon Beauty og Icon Beauty by Amalie da. Fy faen. Jeg vet ikke hva jeg skal si annet enn at jeg er ekstremt takknemlig og nervøs og... bare helt ekstase, og jeg føler at jeg snakker om det hele tiden nå, samtidig som jeg ikke gjør det.
kunne sikkert snakket mye mer om det, men for det første så vil jeg ikke drive og på en måte pushe alt for mye på dere, sånn at dere blir lei av det. Og jeg vet selv at når jeg liksom ser folk som pusher og legger ut hele tiden, så blir jeg litt sånn, ja, ok, vi har skjønt det. Men samtidig så vil jeg jo at dere skal forstå at det her er svært, og forstå at jeg er ekstremt stolt av det her, og elsker disse produktene og alt det der. Så i dag så er det bare en full kontordag. Jeg skal ha en livestream på Instagram klokka 3-4-tida. En liten kjappen hvor jeg bare svarer på litt spørsmål, og liksom sånn, hallo dere, nå liksom har jeg laget noen greier da, woo! Skal jeg få trent? Jeg har liksom lagt fram matta der, men jeg må først drikke kaffe, hvis ikke så har jeg ikke energi til å prøve på det engang. Jeg må ærlig innrømme at jeg har ikke kommet så mye videre i det siste, men jeg håper dere også forstår at det har vært litt mye å tenke på de siste ukene, og det at det ikke har kommet sånn 3 videre i uka, det har jeg ikke hatt sjans til engang. Pluss at når det er fint vær, så er det ikke bare jeg som ligger ute og soler meg. Det tipper jeg dere også gjør. Jeg tenkte å ta med dere litt på dagen i dag. Siden det her er jo lanseringsdagen, så betyr at det blir jo en spennende dag. Selv om jeg ikke kommer til å ha lanseringsfest og sånt på grunn av korona. Fuck korona. Må jeg gjøre det beste ut av det. Jeg skal være alene i dag. Er det i dag hvor det har lansert? Å, herregud, jeg forstår ikke at dette kommer til å være liksom livet mitt fremover. Å ha et sminkemerke. Så, det er det jeg skal gjøre nå, når jeg sitter og babler. Og så får vi egentlig bare se hva som skjer videre. Fy faen. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg blir liksom rørt, liksom. Jeg griner aldri av noen ting. Med mindre jeg blir lei meg. Nå kjenner jeg at det blir litt vått i tårekanalen her. Dette er så jævlig gøy. Jeg vet liksom ikke... Altså, jeg må bare... Hva faen? Hva faen? Hva faen? Hva faen? Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er helt målløs. Jeg håper dere... Nei, gud, ikke engang. Jeg blir så tullete. Og det er så gøy, og jeg er så glad, og jeg er så varm i hjertet mitt. Nesten så jeg vurderer å ta en trall på fiolinen min, liksom. Vet du hva? Nå skal jeg trene og få ut det her. Først må jeg på do og drite. Og så skal jeg trene og få ut litt greier, og så... Nå har jeg faktisk kledd på meg, for en gang skyld. Og jeg tenkte at jeg skulle sminke meg litt før den livestreamen. Jeg trenger jo egentlig ikke sminke, men jeg har litt lyst til at siden det er liksom en livestream med sminka, så tenkte jeg det hadde jo vært veldig riktig å bruke min egen sminke. Om ikke det har kommet den da, som jeg tror den sminkevideoen min har kommet, men da... Og jeg i hvert fall viser dere en look. Det blir veldig gøy. Så jeg tror faktisk jeg skal filme den nå. Ok, nå har jeg sminket meg. Jeg har også laget video, så den kommer før den videoen her regner jeg med. Men fy faen for en dag, altså. Allerede liksom klokka er 5. Mamma og pappa kommer til meg snart. Og så skal vi spise ute på brygga eller noe sånt. Så det blir koselig. Åh, jeg gleder meg så mye til å bare spise nå. Jeg har ikke spist min frokost, og så... fant jeg ut at vi skulle spise på brygga i Tønsberg, og da ble jeg sånn, ok, da holder jeg meg. Fordi jeg har så lyst på å bare spise meg mett på brygga, så da holder jeg meg. Men fy faen, å herregud, det her er den sykeste dagen, det er favorittdagen min det her. No joke, jeg føler meg selv, håret mitt er helt fucked up, men det driter jeg skal til frysse her i morgen liksom. Og jeg har sminket meg, jeg har på meg en sommertopp, og jeg bare føler meg selv så mye. Og det her er bare en så... bra dag, fy faen. Jeg greier ikke å forklare det engang, så nå skal jeg redigere på den sminkevideoen og begynne på den. Og så kommer mamma og pappa om en time eller noe, og så skal vi spise. Yay!